Nå skal vi se på en ulikhet med LGX. Og den ville vi løst på veldig lik måte som vi løst ligninga, men vi må fremdeles være sikre på at når vi ganger eller deler med et negativt tall, så snur vi ulikheten. Og så skal vi også få poengtert noe annet som er veldig viktig når vi kommer til svaret vårt. Så, men det er på slutten av videoen. Så vi starter med å samle det som har med x å gjøre på venstre side, og det som ikke har med x å gjøre på høyre side. Så det vi er ute etter er å få flytte over 10 LGX. Så vi vil trekke fra 10 LGX på begge sider. Og så vil vi gjerne også få flytte over 3-eren, som er positiv. Så da må vi trekke fra 3 på begge sider også. Så når vi utfører det, så får vi 6 LGX minus 10 LGX. Og så minus 3 pluss 3, det blir jo 0, så den forsvinner. Større enn, og her blir vi jo kvitt 10 LGX, fordi vi skal trekke fra 10 LGX. Så større igjen med minus 5, minus 3, så vi kan trekke sammen her. Så vi har 6 minus 10, det er minus 4. Så vi har minus 4 LGX. Det er lik minus 8. Og så kan vi dele på minus 4 på begge sider. Vi deler på, ok, kanskje jeg kan ta en annen farge. Vi deler på minus 4 på begge sider, så blir vi kvitt den her. Så da får vi LGX på den ene siden, og så får vi minus 8 delt på minus 4 på andre siden. Det er 2. Men husk, nå delte vi på et negativt tall, så vi snur ulikhetstegnet. Veldig viktig. Og så gjør vi det trikset som vi har lært oss. Vi tar og setter begge argumentene, eller sorry, begge uttrykkene som eksponent på tallet 10. Og så vet vi at 10 opphøyd i logaritmen med grunntall 10 av x, det blir bare x. Så vi får x mindre enn 100. Men så må vi huske den opprinnelige ligningen vår. Den var 6 LGX. Så x, den befant seg som argument i en logaritme. Og vi vet jo at LGX, det er kun definert når x er større enn 0. Så her må vi også innføre at, ok, x må være mindre enn 100, men det må også være større enn 0. Så måten vi kan skrive det her på, det er at x må være større enn 0, og må være mindre enn 100. Så her blir det gyldige svaret på den oppgaven. Eventuelt så kan vi jo skrive det med intervall. Hvis du har lært det, x er medlem i intervallet fra 0 til 100. Og her bruker vi åpent intervall. Du kan jo også bruke en sånn vanlig parentes for åpent intervall hvis du ønsker det. Hadde det vært lukket intervall, så hadde du brukt sånne her. Men nå skal vi ha åpent intervall, fordi det skal være større enn 0 og mindre enn 100. Det kan ikke være nøyaktig 0 eller 100. Så her har vi uansett svaret vårt.